Velkommen til denne presentasjonen av True Omega. Hvorfor behøver mennesker omega-3-fettsyrer for deres utvikling? Vi må helt tilbake til den kambriske eksplosjon for å finne svaret. Da var det utbrudd av nytt yrende liv på havbunnen. Det er mange hundre millioner år siden. Både synet og hjernefunksjonen ble utviklet i disse nye skapningene, med hjelp av omega-3-fettsyrer som et av de viktigste komponentene. Fotoreseptorene i de nye øynene deres omdannet sollys til karbohydrater og proteiner, men også til elektrisitet. Og dette utløste utviklingen av nervesystemet, og deretter hjernen. Menneskehjernen har utviklet seg, men er fortsatt bygget på de samme prinsippene. En tredjedel av hjernen er laget av fett, og omega-3-fettsyrer er den primære delen som strukturerer den. Og omega-3 har som kjent mange positive helsefordeler. Før så fisket vi fersk fisk fra havet. Vi spiste fersk kjøtt og planter. Men det har skjedd mange ting i matveien i løpet av de siste årene. Maten er blitt industrivare. Mange spiser mye mer hurtigmat. Så før så var forholdet mellom omega-3 og omega-6 1-1 som er det optimale. I dag i den vestlige verden så er forholdet 1-20, og det betyr at vi får i oss alt for lite omega-3. Og hva kan vi gjøre med dette? Løsningen er å ta mer omega-3. For mye omega-6 kan bidra til inflammasjon, og det er kjent for å være årsaken til ubalanse i en rekke funksjoner i kroppen. True Omega er et spennende produkt. Her kombinerer vi både marine omega-3 og plante omega-3. Du ser her disse betegnelsene på flerumettede fettsyrer. EPA, DHA og ALA. Og hvorfor denne kombinasjonen? Det er for å tilby den beste marine omega-3-kilden med høye EPA og DHA-nivåer, beste plante-omega-3 som er tilgjengelig med et høyt og stabilt ALA-innhold, tilby den beste prosesserte torskeleverolje fra ekte torsk, som er skrei, tilby den beste kaldpressede kamelineoljen fra bærekraftige kilder, og koble dette produktet til det beste vitenskapelige miljøet for fettsyreforskning i Norge. Og hva er ekte torsk versus andre torskearter? Når vi snakker om torsk, så tror vi torsk er bare en fiskeart, men det er mange. Men vi har altså valgt skrei, fordi dette er en vill torskeart som man finner utenfor nordkysten av Norge. Den gyter i Lofoten. I Norge i løpet av mars og april, migrerer hele veien opp til Barentshavet etter at den er født, og returnerer utrolig nok for å gyte på samme sted den var født etter hele 10 år. Det er ganske fascinerende. Oljen er produsert fra fersk lever kort tid etter at fisken er fanget, og oljen er produsert på en forsiktig måte for å redusere sjansene for at oljen skal bli harsk, og for å få høyest mulig kvalitet. Det er da tilsatt en naturlig antioksidant etter behandlingen. Og nå skal vi snakke om Totox-skalaen. Den måler harskhet i fiskeolje. Og vi har noen regler for hvor harsk en olje skal være. Den må ikke overstige 26. Og de fleste vanlige omega-3-produktene vi finner i butikken ligger på mellom 15 og 25. Så det er ganske harsk. Hvis vi kjøper en bedre omega-3, så ligger de mellom 9 og 14. Og det var en test på fiskeolje i Norge, og den som fikk en 6-er og best i test, var en fiskeolje som hadde totox-verdi rundt 9. Men vår True Omega ligger på utrolige rundt 2. Og når vi vet at fersk fisk ligger på ca. 1, så kan du omtrent ikke få ferskere fiskeolje. Og dette er spennende.
Og nå skal vi snakke om Camelina sativa. Dette en ettårig plante som kan finnes viltvoksen i Norge. Den tilhører korsblomstfamilien og en fjern slektning til raps. Og Camelina-frø var faktisk funnet på The Ötzi-man, som levde for 5000 år siden. Og det var brukt flittig av vikingene. Forskning har vist interessante anti-inflammatoriske egenskaper med Camelina. Og den har en perfekt balanse mellom flere fettsyrer, som vi skal se her. Du ser her Camelina, 36% omega-3, 20% omega-6, 34% omega-9 og noe mettede fettsyrer. Og du ser de andre vekstene her har helt andre forhold. Og nå 10 grunner til å drikke True Omega. Vi vet at omega-3 viktig for kroppen. Det faktisk livsviktig. Og i naturlig form det desto viktigere. Daglig dose på 5 ml får du tilstrekkelig omega-3-tilskudd. Inneholder rik mengde av polyfenoler. Dette en perfekt blanding av marine og planteolje. Helt fri for forurensing og lav totoksverdi. Den sporbar og med norsk opprinnelse. Den kommer fra bærekraftige kilder. Og den smaker godt med en blanding av sitrus og apelsin. Så dette et spennende og et utrolig godt omega-produkt. True Omega, produsert i Norge. Takk for at du så på denne videoen. Ha en riktig god dag videre. Ha det bra!